Jeg heter Jenny, og jeg spiller Oda i Lik meg. Og jeg er nå 15 år, blir 16. Jeg tror jeg var 12 år når vi begynte å spille inn. Jeg søkte meg inn på audition fordi det var veldig mange av vennene mine som skulle gjøre det. Det var liksom greia på en måte. Hva har dere tenkt å være på Halloween egentlig? Jeg kan si at det var Erik. Jeg har tenkt å være den døde lille havfruen med sånn, vet dere hva? Dere kan bare ha den drittfesten for dere selv, for jeg hater dere og håper dere dør! Det mest utfordrende er jo det er å spille sterke følelser på en måte. Jeg vet ikke helt hva jeg gjør, jeg bare prøver å tenke, ok, Oda, det har skjedd, de sa det, hun er sånn, derfor blir hun sint. Det er noe jeg prøver å tenke på hele tiden når vi begynner, da, at jeg skal ut av meg selv og inn i Oda. Da. Ja, hallo, vent da! Jeg bruker noe som kalles skuespill. Drama queen. Hva sa du? Ingenting. Det jeg har likt best er nok det å være på sett med gode venner og på en måte spille lette scener hvor det er mest god stemning, men selvfølgelig det er en dramaserie, så man kan ikke bare ha masse god stemning og alt er bra hele tiden. Ja, å spille en slåsskamp. Det var gøy, men det var også ekstremt utmattende. Jeg var så sliten, og for det som er greia er jo at følelsene du spiller kan smitte veldig over på deg uten at du tenker over det. Så man blir uvisst bare sånn, jeg husker jeg var helt skjelven av å ha spilt sint og skreket og slåss. Jeg var helt skjelven og på gråten etter jeg var ferdig, for det var bare følte meg helt, det blir så ekte, selv om det ikke er ekte. Jeg hørte deg jo! Du har seriøse sinneproblemer, ass. Nei, det er det som er problemet, for dere oppfører det så sykt irriterende! Det går over. En eller annen gang så gjør du det.
Jeg tror ikke jeg skjønte helt hvor stort det var når jeg liksom fikk høre at jeg hadde fått den rollen. Jeg hadde ingen anelse om hvor lenge det skulle pågå. Så jeg skjønte virkelig ikke hvor stort det var, og jeg skjønte ikke hvordan det liksom kom til å forandre livet mitt helt da.